Det den første dagen I resten av livet deres. Bruk den godt. Og en siste ting før jeg går. Dere må alle love at dere blir her I Tromsø. Hvis dere lover det, skal jeg love at dere skal bli på høyre meg på en måte en gang. Tusen takk for meg.